Hei, mitt navn Knut Inge Andersen, og jeg representerer Venstre ved kommunevalget i Gjesdal i 2007. Her i Gjesdal har vi veldig mange gode ressurser å by på, ikke minst friluftslivet vårt. Jeg sitter her nå oppe på Limagarden, som er et veldig flott utgangspunkt for turer inn gjennom heiene her oppe. Og det kommer vi i Venstre til å legge til rette for alle som er interessert i miljø, kultur, friluftsliv. Vi er for tiden veldig opptatt av alt som går på miljø, og det er en stor sak som vi i Venstre synes alle gode krefter Gjesdal skulle arbeide for, og det er for å gjenåpne Ålgårdbanen i løpet av de neste 5-10 årene. Det andre som vi har satt fokus på, det er at Gjesdal er mye mer enn bare Ålgård. Vi ønsker at ordføreren får fast kontordag både i Oltedal og Dirdal i den kommende perioden. Da ønsker det bare å ønske alle som ser dette her et riktig godt venstrevalg.